Vet du hva en tariffavtale er? Nei. Ja. Ja, sånn halvveis kan jeg litt av det, ja. No. You don't know. I don't know. En tariffavtale er jo en omfattende avtale som handler om mye mer enn lønn mellom ulike parter, altså arbeidsgiver på ene siden og arbeidstaker på andre siden. Men i tariffavtaler så er det jo forbund som forhandler, og ikke den enkelte ansatte. Ja, når jeg sa arbeids... nettopp. Hvis vi ikke hadde hatt fagforeningene, hvordan tror du arbeidslivet hadde vært da? Hadde vi hatt noen tariffavtaler i det hele tatt? Hadde det blitt veldig mye utnyttelse da. Man liksom bare kan gjøre som man vil, og man har jo liksom minstelønn og sånn. Hun hadde sikkert ikke fått så mye penger. Ikke tjent så mye penger. Det hadde jo vært mer sånn dog eat dog og en arbeidstaker mot en arbeidsgiver.